skinnmåttet som henger. Ja? Alt for høyt. Du kom noe så sinnssykt. Det var nesten så det var en sånn gedigen vipp. Snudde jo nesten Men nå rundt. skal vi finne en annen plass å gjøre, for du kommer så fette skjeft her. Ja, jeg sa det der. Eller jeg kom jo skjeft andre vei, så jeg holdt meg på, så jeg bare dukte rett av på siden. Ja, bra skinnmåte.